Denne videoen er for deg som har startet med å skrive et bokmanus eller et større dokument, og så har du mistet litt oversikten. Og her har jeg bare laget et eksempeldokument, hvor jeg har limt inn fra en bok jeg faktisk har, men du ser at det er ikke veldig oversiktlig. Denne her er på 19 sider. Så det jeg skal vise deg er hvordan vi setter inn en innholdsfortegnelse og lager overskrifter på ulike nivåer. Og det viktigste er at du ser på denne linjen her, så du skjønner hvor du er. Og det er ved å bruke Microsoft Word, ikke sant? Vi må stå på hjem. Og her, dette her er titelen på boka, så det trykker jeg titel. Og så her har jeg en overskrift som er en del av innledningen. Og innledningen kan få overskrift 1. Så ser du at teksten er trykket veldig sammen, så det er viktig at å lage avsnitt i teksten din, så det er lett for leseren å lese, og så for deg å finne fram hvis du ikke har gjort det. Så bare gjør jeg det for å vise deg. Og her er kort om meg. Jeg tenker at det skal få være en del av innledningen. Så da tar jeg ikke overskrift 1, men overskrift 2, for da kommer det inn under den innledningen. Jeg bryr meg ikke om å lage avsnitt her, men det ville jeg jo gjort hvis jeg skulle sittet og gjort dette her ordentlig nå. Så gjør det, lag avsnitt hele veien hos deg selv. Klarhet, det er det første kapittelet i boka. Nå stod den litt på inn, så må jeg bare ta det nerdete, sånn. Klarhet. Og så har jeg, her har jeg laget en underoverskrift som er 1-1. Og da bruker jeg overskrift 2 her, ikke sant? For å vise at det er under et underpunkt av denne. Og da må jeg bare sjekke her, har jeg noen flere på den? Ja, det har jeg. Her er jeg 1-2 også, så da har jeg overskrift 2, og da gjør jeg det samme med alle underoverskriftene da til kapittel 1, ikke sant? Og sånn gjør jeg det, går jeg videre og finner, her er kapittel 2, og her ser du at jeg ikke har noen underkapitler, så da kan jeg hoppe rett til kapittel 3 og lage 1 her. Og så fortsetter jeg til jeg er ferdig, og så skal vi se på etterpå hvordan vi lager da en innholdsfortegnelse, helt magisk, hvis ikke du kjenner det fra før. Men da skal jeg bare gjøre det her i full fart og ikke kjede deg med det. Når vi har markert alle overskriftene, så går vi her, fram her, til begynnelsen, under overskriften, altså der hvor du har lyst til å sette inn innholdsfortegnelsen. Og nå går jeg fra hjem og over til referanser, og bort til innholdsfortegnelse her, og klikker. Og da kan man velge mellom litt ulike, så kan du se hva du liker. Jeg liker å bruke denne, som kalles formell. Og nå ser du at teksten ble forskjøvet, og det er bare fordi at her kommer innholdsfortegnelsen inn. Og nå ser du hvor oversiktlig det er for meg, og nå finner jeg veldig fort fram i manuset mitt, når jeg skal skrive videre. Og også når leseren skal lese, så vil de se veldig fort hvordan det ser ut. Og nå er det jo veldig strukturert her, for det er allerede en ferdig bok egentlig. Jeg har brukt bokmanus, men det kan enda du ser innholdsfortegnelsen, og her var det litt ting jeg må endre på, da går du bare inn og endrer. Og det som er fint når du har en sånn innholdsfortegnelse, at du kan hoppe rett til, for eksempel her da, hvis jeg vil gjøre noe her, så hopper jeg rett 11 og trykker på tallet. Så ja. Det var ikke så mye jeg ville endre her. Men det jeg vil endre, for jeg ser at jeg ikke har noe sidetall, og det er veldig lurt å ha. Det står side i innholdsfortegnelsen, men det er bare fordi at den teller automatisk, men hvis du skal skrive ut, så står det ikke noe sidetall. Og da trykker vi på Sett inn her oppe, og så bort til sidetall. Sånn ser det i hvert fall ut her på meg, hos meg i en Mac. Men kan du prinsippene, eller ser du prinsippene her, så er det lett å overføre det til andre også. Ok, da går jeg tilbake til innholdsfortegnelsen min, og så vil jeg oppdatere hvis jeg har gjort noe nytt, og da hver gang jeg gjør en endring så må jeg oppdatere innholdsfortegnelsen, og da trykker jeg på toppen, velger oppdatert tabell, og så kan du velge mellom sidetall eller hele tabellen, og jeg som regel så tar jeg oppdater hele tabellen, fordi som ofte så er det også endringer i overskrifter, når man gjør endringer, eller man har skrevet noe mer. Så jeg tar alltid denne her bare sånn automatisk, og trykker OK. Og da vil den justere seg.
Men så ser jeg for eksempel at jeg ikke vil at dette, ikke at innledningen skal starte på denne siden, så da, nå sto jeg også på set inn, så da trykker jeg også her på sideskift, og da kan jeg også få denne på en ny side. Og hvis jeg vil da at alle kapitlene skal starte på en helt ny side, så kan jeg jo bare gå inn her nå, trykker jeg der, sett inn sideskift, så kan jeg bare scrolle ned og se på neste, ikke sant? Sånn at jeg klikker foran, går opp til sideskift. Og da uansett, hvis jeg skriver noe masse tekst nedover her, og den går over her, så vil ikke den bare skyve seg litt, men den vil skyve seg til en ny side, så nå vil den alltid begynne på en ny side, noe som jeg synes er veldig oversiktlig. Og da vil jeg bare oppdatere innholdsfortegnelsen en gang til slutt. Sånn. Da vil det endre seg litt når jeg har byttet side. Så nå har du en oversiktlig innholdsfortegnelse, og du har overskrifter i ulike nivåer. Det beste er selvfølgelig å gjøre dette fra starten av, sånn at du slipper å rydde i et 20-siders dokument, for det er faktisk litt jobb når ikke det er så klart som jeg hadde det her. Men hvordan du gjør det, det kan du se i en annen video. Så lykke til masse med å rydde opp i manuset ditt, og ta kontakt hvis det er noe du lurer på. Jeg elsker å høre fra skrivere som vil dele sitt verdifulle innhold. Så bare ta kontakt.